Jeg heter Tina. Og jeg heter Bettina. Og dette var vårt videoblogg. Til Synnøve til klasse 10B. Hvem er han her? Det er Niklas av Silvestedt, den mest erfarne gutten på hele skolen. Altså. Erfarne? Ja, han har fingret alle i 10C. Nei. Anja Madeleine og Victoria og Kristine. Til og med Sadra med Bart, som alle hater. Dessuten har han fingret noen i spesialklassen og heimkunnskapslæreren vår. Nå er det bare 32 dager igjen til vår store Halloween-fest. Og når det gjelder den nye jenta i klassen Synnøve Risnes, så er det også veldig hyggelig hvis du kommer. Og vasker dassen når festen er ferdig! Ta kortet mitt, så kan du og alle vennene dine holde en skikkelig bursdagsfeiring. Har du lyst til å komme i bursdag min på lørdag? Hvem er du egentlig? Jeg er Sigrun Muntefoss. Jeg går til klassen din i 3 år nå. Jeg synes det var noe kjent, Glenn. Jeg kan hjelpe deg å lage den feteste festen, så du blir den mest populære jenta på hele semester. Oi, du er så veldig seriøst ut da. Hva som skjer her? Vi pynter i Synnøves alle helvetes aften. Og min bursdag. Hva er det som har skjedd med deg? Har du blødd gjennom, eller? Nå må du velge Synnøve Risnes eller meg. Kom deg! Hvem er vi? Alle i Fredrikstad er invitert. Til og med kule, nerder, hipstere, horer, bilimikere, reumatikere, hemofeile og kols. På kino fra 7. september. Ha det! Er du sær?